Og Jesu navn. Jeg må jo vise at jeg kan nok til kveld. Jeg må jo vise at jeg kan nok til kveld. Her vi 12 mer, og vi kunne komme tjøkkene til her spekkelige her av båren. Guds numeriska fingramerke og i AV 1611. AV 1611. Det stender hesare. AV stender for Authorized Version. 1611 til Arion kom ut, og hun var kallet Authorized Version, og Arion var kallet King James Biblian. Det var han kallet på en av veien, the Authorized. Det var den første at være allmänt og frukt, autorisera og utgiven under kongeligere verjo, og det hendte i 1611. Tog har hun vært kallet her. Hvis jeg googler her, jeg googler bare. Jeg googler AV 611, og så stender på en av en her point. AV likvi Authorized Version. 611, the year the Authorized Version was originally published. The Authorized Version has since come to be known as the King James Version. Men AV 611 til det opprunalige navnet. Hikk. Oi. Til 23 bøker i Gamla Testamentet. 22 i Nya Testamentet. 23, hette du kanskje angående se, men hette er ekkvilja stuttligt. 23 likvi, trutja ferir 90, likvi 22. Så 22 kommer ut ur 93. Du 93 ganga du trutja ferir 90, så får du 22. Tog at Nya Testamentet kommer ut ur Gamla Testamentet. Byrjanen fra endanen, så i Jesaja 46:20. Kunngerande endan fra byrjanen. Kunngerande endan fra byrjanen. Og fra fyrndar tøyen til tingene som ikke ender gjørt. Men han kunngjør endan fra byrjanene. Ikke mitt og ikke nesten til enden kom, men en eller annen måte kunngjør god endan. Enden er kunngjørdur og bor i byrjanene. Så i Gamla Testamentet hadde det 93 bøker. Der apokryfiske bøkene har ikke til. Så det her prekk var at de apokryfiske bøkene til skje apokryfiske, eller hva det er. Det har ikke på her. Hette er Guds fingramerke. 93 likvi, trutja for 90, 22. Her har du Gamla Testamentet ut og tog kommer 90, til gonger hånd i handska. Hetta stedfester ratta tal av bøkene i Gamla Testamentet, og i Nya Testamentet. At det her er sånn her. Du sier jo er også en nødjo, tror jeg for nødjo, djever sier jo, så først du atter etter, så kommer du også til nødjo tredje, og hikker du på det bandavatan. Hikk. Sier jo, til Nya Testamentet. Hvis du er 22 er 16 pluss 11, det er det. 20 pluss 20 er 20, 6 pluss 8 er 6. 22, tallet av bøkene i Nye Testamentet, er 16 pluss 11. Tøya bøkene var innsigleier og låkeier i 1611. Ja, for okkur vitande og suttjande, for okkur som kjenner hva det er for en bøk, hva er god du gjørst, vi som vita det, vi som tryggva det. Vi tar vi suttjat her, så gjør det mening. Tror du ikke, har du ikke sett det, har du ikke finnes det for god,
så ger det andra mening för det här. Vi kunde bara be för det här. 16:11. Vi hittar på 16:11. Vi söker här endertöken av 3:8. Det här 4 tøl, det 3:8 tøl. Hvis vi så skriver til ut sånn her, 8, og hvis vi utlata 6-tallet, første fer, så det 8 plus 8 plus 8 er 3. Takk vi så 6-tallet vi, 17 fer, så det 8 plus 6, 8 plus 6 er 6, plus 8 er 8, plus 8 er 9. Her har vi 930 bøker. Og i kvarjon, 1611. Hvor 1611? Det var sørsta finpussing av Guds året. Jeg har sagt det om det. Hette Guds lidna produkt, det kommer ikke noen bibel at nå hesa. Hatt han, etter enda tøyer biblian, endalige myndoløykinn, det kommer til Guds året. Og du kan lese det. Du behøver ikke fra til noen doktor eller skriftlærdan om nekka som helst. Hetta stafeste ratta tal av baugun og i Gamla testamentet, og ta bor alt i 16:11. Hetta stafeste ratta tal av baugun og i Gamla testamentet, og øysene for baug og han ratta. Katolskar bibler hava ikke nødtrudd bøker i Gamla testamentet, men 6-4 til et landa. Og her gjør han ikke oss ned i nekra mening, og det slett ikke utblåst her. Det ikke Guds ord. Vi talte av frem. Sextan 11 lig vi. 8 ganga 6 ganga 11. 8 ganga 6 er 6, ganga 11 er 36. Det ter 36 bøkene i Bibelen innsigleier i 1611. Innsigleier merker lukkeier. Nu Bibelen ikke langer sprek. Hun ble prentet for det første fer av griskon i 1516, og så får tøyingar i gang, tøyingar. Og i øyne øld var en rævlig virksomhet av tøyingon, og det stekket i 1611. Og det var kronan av reformasjonen, det var King James Biblian. Og her sutja vi alt dette her. Vi færa vojar. Matteus 8:8. Matteus 8:8. Lett oss telle årene her. 8, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Matteus 8:8. Hva er adressan? Oi 8:8. Du kører kolonene vekk. Nei, omkyldig her oppe, ja. Du kører kolonene vekk, så det 11. Fyrsta vers i Nødja testamentet hever 16 år i King James Bibelen, og adressan 11. Nødja testamentet åpnar vi 16 åren, og i Matteus 8:8, som 11, 16, 11. Sørst du ta på røy her. Tja tog som bare tror, og heter det ikke nekka gandur, eller nekka okkult nekka. Det bare at hitja, det bare at telja. Det for boi at telja? Nei, det ikke for boi. Det for boi at rokna? Det okkult kanska? Ja, så sier bare godt vidt her. Godt vidt her. Slapp deg vekk. Få det høyt. Lik vi, altså, det altså Guds fingramerke hver Biblia hansara Biblia. Det hantan. Langt fra første verset. Adressan 8:8 til 11. Åpnar vi 16 åren til 16:11. Nummer 2. Hatt nummer 8. Nummer 2 Matteus 8:8 og Matteus 8:16 sier Jesus Kristus. Det har ikke sagt om noen vers i midten her, men det har sagt om Matteus 8:8. The book of the generation of Jesus Christ. Og i 16.
And Jacob begat Joseph, the son of Mary, of whom was born Jesus, who is called Christ. Her du Jesus Christ. Du hever det ikke nekkast enn året her. Utan i første verset og i 16. verset. Matteus 8:8 og 8:16 sier Jesus, eller Jesus Christ, og attartalva hans her i middelen. Matteus 8:8 til 16, sagt du? 11:16, 16:11. Vi sutja der. Nutja testamentet åpnar vi attartalva Jesu Kristus, og i middelen 8:16 og 8:11. I endurtekje, Nutja testamentet åpnar vi attartalva Jesu Kristus, og i middelen 8:16 og 8:11. Det for okkun som har eio, og profeti av 1611. Ikke Geneva Bible 1595. Eller nekre æra. Eller nekre som kom 18 år. Nå til hendan. Angenånder. Det er nekre som god til lagt. Tar vi ikke hokse med her. God til gjørst det her. Og til morgen. Til så eller nekre morgen. Vers 11 hever 16 år. Vers 11 hever 16 år. Du kommer ned til vers 11. 11, det hever hvordan år er det? 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Fyrsta kapittel, fyrsta sui, og i Nutja testamentet var Herre Jesus Kristus. Vers 11. Du kommer til vers 11, du teller årene til 16 år. Her er du 16, 11, 11, 16. 16, 11, atter. Og kong Josias, som kjentur fire, at endurbøta Guds år, så i 17. kongabok 22. Kong Josias endurbøtte Guds ord. Det var blivet vekk. Han fann det atter, og han sette det atter i et høyerligt plås i tempelen. Og det var det som hendte ved King James-bibelen. Vi har funnet øyn endelig en myndeløyga atter. Det er ikke en spjæring når det er samlet, når det er avgjørt, når det er øynbøk til henda bøkken her. 2-3 vittner stedfesta hverja søk, så i 17 Korint 13:8. Her hever du 8 vittne, 2 vittne, 3 vittne. Og i samme kapitlet, fyrsta kapitlet, og i Nutja testamentet, vår Herre Jesus Kristus. Hva sier vår Herre Jesus Kristus? The New Testament of our Lord and Savior, Jesus Christ. Ikke bare Nutja testamentet. Nutja testamentet Origens, Clemens og Philos og Satans, og Dals og Victor. Ja, godt vi tikkum. Vi lette tikkum øya tikkara svans. Jeg er ikke tikkara rono. Årene menn av kvarjon åre gods. Mever liv ikke av brei øyna, menn av kvarjon åre gods. At det stender første fer i Deuteronomion, eller Deuteronomium, 8:3. Jesus citerar det at han berist vid djevelen i Lukas 4:4 og Matteus 4:4. Hatta verset endurtidje, tverfer i Nutja testamentet, og her det opprunalige givet. Alexandriskar biblier teka hesi år borstur i Lukas 4:4. Hesi åren her, men av kvarjon åre gods, de mangla i Lukas 4:4, og i Bibelen til Dahl og Bibelen til Victor. Du takkar vi ikke der for fullt. Men vi som har suttjandi eio, vi som elskar Guds ord, vi som bøler i tøy og elskar det og gøyma det, og vil du gjerne døy for det. Vi du har suttjat det hikk. Vi hikker på tølen i en tøy. Lukas 4:4, Matteus 4:4, Deuteronomion 8:3. 4 pluss 4 er 8, pluss 8 er 16. 4 pluss 4 er 8, pluss 3 er 11.
tan baugen som omboar het her, og hevur kvart or Guds, og ta bor ut i. Baugen sjálv sier okkom, og tekkara bøyblir. Hein jo alle, og som tekkara bøyblir, sier det, hvis du hadde tøyma hokta på det, at tan bøyblia som tan ratta som hevur all or Guds til 1611. Hvor bøyblia det her? Jamen, til King James. Til the authorized version. Til hånd. Ik. Oi blast skrift. Som det stender i King James. All scripture is given by inspiration of God. Given vi oi blastri av gode. Hatta verset. Som sier til at skriften giver vi uiblåster, det stender i 17. Timotheus 3:16. Og til øyneste vers som sier at skriften uiblåst. Det er bare et vers. Hikka nu. 17. Timotheus 16. bok i Nya Testamentet. Og etter 17. Timotheus det 11 bøker etter i Nya Testamentet. Det vil si, at hver bibel du hikker og du kommer til at det uiblåster Guds års, så det 16. bok, og til 11 bøker etter, du har 16, 11 her, og til pøyka der til, at hver bibel du slevar iver, hein jo alle, og klart der. Så sier Guds år, og en for bibel, som en satans perversjon, øysene, Kjadale Victor og Trondheim, da sier du til at den rette av bibelen 16, 11. Hvis det var ei og søtja vi, altså. Det var det ganske ikke. Det er ganske at det ikke vilje heva, men vi det som heva det. Og vilje heva det. Skal ikke heva det. Det løgnderdommen at det var et blett hjärsta. Blett hjärsta. Blub, blub. Åpenberingen 22, til sørste kapittel. 20 til 21, til sørste 2 versene. Og i Nya Testamentet. Vers 20 hever 16 år, og King James. Vers 21 hever 11 år. Sørste 2 versene, altså. Vi hukte her på fyrsta vers og i Nya Testamentet. Nå er vi kommet til sørsta vers og i Nya Testamentet. Lorta du? Lekna gøyta. Næsta vers hever 16 år. Sørsta vers hever 11 år. Her er Attur 16, 11. Og så lust det etter ødel møvelig øren James White. Året Amen innsikler Jesu testamentet. Det vil si her 16 år, plus 11 år, plus året Amen. Men vi som sutja til, vi råkner ikke det som en feil. Nå vi sutja til. Vi sutja til 16-11. Det er baugen. Det er hånd her. 16-11. Plus ammen. Det vil si, heter baugen, og ammen lukka som en innsiklande bøn. Ammen. Hatt baugen, takk hana. Og halt henne tatt, lesa henne daglig, elska henne, et henne, og signa vår. Et henne år, og elska henne. Og så ammen en innsiklande, et stempel, en innsiklande bøn. Ja. Nasta. Byrjanen av 1611. Byrjanen. Genesis 8:8, fyrsta vers i Bibelen. 44 bokstaver ute. 44 bokstaver. Fyrfyrir bokstaver. Opp, gjør det. 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24,
5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Her 44. Her 44 bokstaver. 44 4 og 4. 4 ganga 4. Det gjevur 16. Adressan 8811. Adressan 11. 44 bokstaver. Løyst du det opp, hikket du på det. Utan å bruke gant. Utan å være okkultur. Du hikker bare på det. Hva bor du her? Hva du god krekva her? Og han har krekva til 4 ganger 4 16. Og adressan 11. Atter 16-11. Og i første verset, altså. Første verset, og i Bibelen. Vi tar snakk om første verset i Bibelen. Første verset Matteus. Første kapittel Matteus. Sørste 2 verset i Bibelen. Og de 3 versene som ender til hvert år gods. Hette er likla stå i Bibelen. Og vi sørste 16-11 alle stedet. Atter. Nästa. Tale nudjo merker frukt i Bibelen. Til dømes Galaterbrev 5, 22-23, her hever du tar nudjo frukter andans. Og i 4:12, 8-20, hever du tar nudjo gaver andans. Gaver og frukter. Det skal jaunviast. Hever du bæra gaver med anga frukter, så mister du flåi. Hever du bæra frukter av nokta Guds gaver, så hever du anga kraft. Og så videre. Hese tingene skal du helst hava bægi og i sin fotlaste fytling. Hikk. 1611. Likvi. 8 pluss 6 pluss 8 pluss 8. Nu plussar vi det saman. 8 pluss 6 6, pluss 8 8, pluss 8 9. King James, hvordan bokstaver det her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 8, 9. 9 bokstaver. 8, 9. 611, 9. Holy Bible, hvordan bokstaver? 8, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 8, 9. 9. Frukt er bare avvøkst. Frukt bare høyt. Til å si at 9 er det ultimativa uttrykket for frukt. Og be fruitful stendur 9 ferir i King James Bibelen. 9 ferir. Hikk. Næsta. Langste kapitlen i Bibelen, og han som utelukkende handlar om Guds år, prysar tog. David sier, vi kvarin skal ungur mever halda eller rønsa sin ved, vi har djeva gater etter åren tøynen. Og han sier, han er i hesten trobeløkene, men er vevnig av ditt år. Men du har styrkt meg etter åretøynen, åretøynen, alle min tjøkken, og tjøkken 100 og, ja, og altså Salmon til Nudjan, og tjøkken 146 vers, det sånn her. Prysar Guds år, prysar god til fire hans alle år. Ja, hikk. Og 146 til det var samme, hvor stedet for? Men 176 vers, sjalt versene, sjalt talige versen og en høyleier bøk som Bibelen er, hun er Guds bøk. Hun er altså Guds bøk, alt du her er Guds bøk. Alt du her er givet av Gud. 176 er altså 16 ganga 11. Sier til ønske, så har du et dett hjerte. Og sier der nækka, og du sørste og varste, men det flyter det slett ikke, så du øyne et dett hjerte. Det vil faktisk si at du er tvøyfalt dett hjerte. Så det første vers i Bibelen, og sørste vers i Bibelen, og det mest avloppende verset i King James Bibelen av Alexandrianaron,
Som og råknar dalsfylgjarar, prestapatje, og viktorsfylgjarar, babsapatje. Prestapatje og babsapatje. Hikk, Genesis 8:8, tala bakstøvun 44. Sørsta vers i Bibelen, Åpenbaringen 22:21, tala bakstøvun 44. Ta sama tala bakstøvun. Hikk du så på sjálvljau, det som A, og I, og Å, og så vidt, sjálvljau. Så seitjan sjálvljau, og i fyrsta vers i Bibelen, og seitjan sjálvljau, og i sørsta vers i King James Bibelen. Hikk du etter tjaljaun, det B, D, K og H og så vidt. Så det 22 tjaljau i fyrsta vers i Bibelen, og 22 tjaljau i sørsta vers i Bibelen. Sørst du? Hikk du så etter årenom, og i fyrsta vers i Bibelen det 20 år i King James Bibelen, og i sørsta vers i King James Bibelen det 12 år. Så færa vi, tar vi hukt på hetta. Nu har jeg ikke kjent etter du mest avloppna. Du som det her var så ilt av å si at det prekva til at bøtjen i pura for kjærten ikke givna god. Dette verset finnes det ikke utan elt og blablabla, og det blir pura svætjer og reier i høtten. Vi tar ikke snakka vitt der. Du vil sutja at Satan er bare ut av hon. Tal av bakstående tøy 8 fors. Og det 44 pluss 44. Tal av sjálvjaun ut tøy 34. Og 34 16 pluss 16. Undalet, da? Det ikke even naturligt? Jo, det det. Hvis du ikke sørst her, så mangler du også i høtten. Du mangler også i høtten. Og hvis det ikke rører ditt hjärsta, hvis det ikke gjør en ild i hjärsta, så du deir. Så du onga sanna ratta godstrygg. Du står en deir. Tali av tjaljaun, og i 1. Johannes 5, 6 4,5, og 4,5 22 pluss 22. Og tali av åren, og i 1. Johannes 5, 6 22, og 22 20 pluss 12. Så du akkurat. Kvoi? Tu ja 1. Johannes 5, 6 lyser okkon goddamen, hver god det trutjer som bæra vittne i himnen. For there are 3 that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these 3 are one. 45% av oss nær manglar ut ikra Bibelen, og tala ikke det tjui. Tala ikke i. Og grunden til at Gud viser her, og at han har lagt det her ui her, til for å vise til at han Jesus Kristus, eller Jesus Kristus, som en pastor av trøyøndene, han god, ikke bare i Nye Testamentet, men også i gamla. Til han bor her, og han bor her, og du måste hava det her for å få det her. Godren avgjør god, han har alltid vært til. Færen, sonen, halvtjanden har alltid vært til. Og det øyn, sannur, trøyønder, avgjør god. Det ikke bare noe som vi sier, det noe som så. Tog Jesus Kristus god og i bavon testamentum. Hetta Guds pregv er 1. Johannes 5, 6 høyrer høyma og i hansara bøk. Vanlige logikkur sier okkon at bæra god kan gjera sovere. Det bæra god som kan gjera sovere. Og ikke mennesker kan gjera det her. Og få det at gjeva mening. Og selv talja bøkstoven, og talja sjoljaun, tjaljaun, åren. Det skal være lykka her, fyrst og sørst,
Men så är det som bryter av, men det är mest avloppna verser, och som identificerar huvudpersonen och i Gamla testamentet och Nudja. Det är inte bara kvart som helst vers, det är ett likla vers, och det är mest avloppna verser. Här lägger god det her, för oss som ei mjuk, til å sutja det her, og elska Guds år. Vi kunne gledes om det her. Og dette gjør oss fullkomlige, rattjeligar, vigiligar, eller ikke ikke kvartet alt det. Jeg veit sannløygan, og tar man veit han, så er man så evig glad og vel nøgter. Man er ikke bruk for nøkron, man er bare mettur og nøgter. Jesus Kristus er god, og i Gamla testamentet, og i Nya testamentet. Jeg har ikke her vi sagt at Jesus er fægeren, men Jesus Kristus er god. Andre personer tror jeg ikke, og han er i Gamla testamentet og i Nya. Han er avgjør. 1. Johannes 5,6 er til vers i høyla av Bibelen, som best pregvar Jesu Kristi goddomløyga, tog han er andre personer i tru øyntene, ort vi fægeren og vi halka andan, og tog er han god og i bavon testamentum. Jesus Kristus er åre, Jesus Kristus er god. Amen.